15 SBC-pakker kalsjoar. Let's go! Får selvfølgelig kun drit i de, men vi får se, vi får se. Alle gullspillerne mine er ute her nå. 14 pakker igjen. Ingen walkout. Ok, da fikk jeg faktisk en blå da. Som jeg selvfølgelig har fra før av. Og jeg har selvfølgelig untradeable fra før av også. Så da er det bedre til å slette den. Dessverre. Skulle han hatt den med. Så da får du vel ryka til. Sorry med den. 13 pakke igjen. Og jeg får ingen walkout der. Sorry at jeg går fort frem med, men blir det ingen walkout, så blir det ingen god spiller. Det er i hvert fall det jeg tenker. Ingen walkout på den her, eller? Jeg får kun drittspillere. Wow! 11 pakke igjen. Ingen walkout. Ok, jeg har fått en blå da, faktisk. Ok, man er syk, så kunne jeg faktisk bruke. 10 pakke igjen. Og kom igjen og få en walkout, en eller annen blå walkout. Jeg trenger et godt kort. 9 pakke igjen. Åh, dette her er så dårlig. Men hva nå da? Bernardeschi. Oi, 8 pakke igjen. Yay! Hjelp meg. Jeg trenger en god pakke. El Shaarawy. Ikke han jeg ville ha. Åh, det er walkout. Det er faktisk walkout. Åh, det er blå også. Yes, det er blå. Åh, kom igjen nå. Få en god spiller. Åh, Italia. Chiellini. Nei. Chiellini. Nei. 96 rater. Det er mulig. 96 rater. Han er 99 i forsvar. 98 i fysikk. 99 i forsvar. Det er faktisk ingen spillere på Ultimate Team siden den starter som har 99 i forsvar. Det er kun Chiellini. 96 rater. Er det mulig? 98 fysikk. Jeg tror faktisk han har beste fysikken også blant alle spillerne i FIFA 17. Det er jo helt sjukt. Chiellini. Oi. Første eier. That's me. Giorgio Chiellini. For en forsvarsspiller da. Oi. 6. Du er i hvert fall velkommen til klubben her. Chiellini. Oi. 6 pakken. Ok, nå er jeg faktisk fornøyd med den pakkeåpningen, uansett hva spillere jeg får. 96 rater. Oi, 96 rater. 5 pakker igjen. Og hvem blir han her? Nei, jeg blir ingen. Han må jeg få inn på laget mitt med en gang. 96. Det er helt vilt. Chesney. Trodde han ble en team of the season spiller han også, men tydeligvis ikke. Ingen walkout der heller. Masiello. 2 pakker igjen. Ingen walkout. Dårlig flares. Delufu. Han vil ikke ha en gang. Ok, siste pakken. Kalsjoar-pakke. Oi, der fikk jeg en litt større fler. Det er Joe Hart. Alright. Joe Hart. Du får vel bli med i klubben. Oi. Og så fikk jeg Chiellini også da. Ok, skal vi se hvor mye Chiellini går for. Chiellini. 96 rater Chiellini. Ok, det var en. 730. Ok, han går i hvert fall over 600 da. I hvert fall over 600. Ja, det er jo meget solid da. Selv om han er untradeable.
så går han jo rett inn på laget mitt.